begravelse, Johan. Du kan ikke bare avlyse samme dag. Hva mener du? Har du ikke snakket med mamma? Selvfølgelig har jeg ikke snakket med mamma. Pappa er død. Ikke lag noen brokk. Jeg skal ikke lage noen brokk. Hvorfor i helvete ringte du han ikke? Du hadde en uke på deg, mamma.